samme. Ja, det er jo 80 års dagen, så altså. Det er jo hyggelig at du kommer sammen. Ja, det var så koselig alt det. Nesten utrolig. Ja, vi kan være takknemlige. Ja, vi kan det. Jeg gleder ikke å le når det er sånn. Så deilig. Hvem er det da? Jeg. Er det Maiken eller? Ja. Kan du se noen tanker da? Mikke drev, sort og skrev. Og en liten tavle oppe i pappas glass hatt. Ha det! Ha det! Ha det! Se, her kommer julen. Og det ringer for fred. Thank you.
Det er 13.11.1977, med Else sin bursdag. Hva er det de gir jo på noe, Tre? Nå må du prate litt også, da. Ja, Tre, der. Nå er jeg helt tilbake. Ja, helt alldeles. Å, så godt. Ja, deilig. Rundt en gammel, gammel gård. Dagens uro stilner av, mens klokkens skumringstimen slår. Slitte arbeidsnever hviler ut, mens kveldsolrød går ned. Og rundt gården senkes sommernattens fred. Men i stillheten om natten kan man høre slektens steg. Hver og en som ifra svunne tider gården gav sitt preg. Og mens gårdens gode vesen vokter arv og minnets skatt, spinnes drømmene en stille sommernatt. La oss vandre over engene i nattens minnedryss, og gå varsomt over blomstene som dagen gav sitt kyss. Nøkkelblomstene de åpner med sin duft en hemmelig grind til en verden som i drømme kun var min. Hør på trillene i natten fra en ensom nattergal, der han søker makens svar om kjærlighet i Grønnedal. La oss gå den gamle stien langs med bjerke, skog og lind, mot en dag som gryr i sol og sommervind. Mot en dag som gryr i sol og sommervind. Ja, tok en nærbind av brøstbind av meg. Thank you.
står noen små innfartere her. En høyremann og en arbeiderpartner. Hvor er det høyre og en arbeiderpartner? Har du tatt det? Ja. Det er jo året. Det er jo året. Ja, det er jo det tar vi litt senere i sommer, har vi en filmfilm? Ja, det har vi da. Ja, det har vi en film av oss. Ja, det har vi en film av oss. Ja, det har vi en film av oss. Har du blitt med filmen? Nei, herregud. Nei, jeg liker det litt sånn nærbilder. Men ikke før om 50 år, da. 50-60 år. Kirsten, se mot kamera da. Det er lyd og greier. Er det lydfilm her? Du må nesten finne på noe å ha sagt, da. Ja, vi reiste opp på tegnet. Johan